Der kommer hun, sa Theodor til seg selv. Emily var på vei inn mot storhavna, og hun hadde et skip på slep. Theodor lå og drev ved Bedford Bøye, like ved inngangen til havnebassenget. Han var så fryktelig spent på å treffe Emily. «Hallo, Emily!» ropte han. «Hei, Theodor!» svarte Emily. «Så hyggelig at du ligger her og venter på meg!» Emily hadde vært ute på havet og reddet skipet hun hadde på slep. Et skikkelig eventyr, altså. «Du må fortelle alt som hendte, Emily!» sa Theodor opphisset. «Var du og besøkte noen spennende steder?» «Nei, egentlig ikke», svarte Emily. «Vi må alltid dra rett ut til den som skal reddes.» «Å ja, jeg vet jo det», sa Theodor. «Fortell om skipet, Emily!» «Propellen knakk på et stort isfjell, og hun kom ikke av flekken for egen maskin.» «Det må ha vært veldig tungt å slepe henne helt hit.» «Ja, visst», sa Emily. «Men jeg hadde med ei ekstra sterk slepetrosse. Det må vi alltid ha med på redningsoppdrag.» «Ja, jeg vet det», sa Theodor utålmodig. «Men Emily, hva mer var det som hendte?» «Jo, det blåste opp til skikkelig storm. Det var derfor jeg brukte så lang tid på hjemveien. Vi må alltid kjøre veldig langsomt når vi sleper i storm.» «Jeg vet da det», sa Theodor. Og til Emilys store overraskelse kjørte Theodor sin vei. Du skjønner, Theodor var blitt litt ute av seg. Selv hadde han aldri vært ute på redningsoppdrag, men når Emily forklarte ham ting om sikkerhet som han allerede hadde hørt før, så følte han seg bare som en liten taubåt. Og den følelsen likte han ikke. «Jeg vet alt om redningsoperasjoner», sa han til seg selv. Neste morgen var alle taubåtene samlet rundt trafikksjefen. Han skulle akkurat til å begynne morgenmøte. «Taubåter», sa han med bekymret stemme. «Kabelskipet Ståle sitter fast igjen.» «Ikke nå igjen da», utbrød Freddy. Du skjønner, det kunne nesten virke som Ståle alltid kjørte seg fast et sted. «Jo, han sitter fast i ei lita vik like utenfor havna», sa trafikksjefen. «Jeg må sende en av dere ut for å redde ham.» Trafikksjefen så seg nøye rundt for å se hvilke taubåter som hadde vakt den dagen. Theodor holdt pusten av spenning. Og så sa trafikksjefen de magiske ordene. «Theodor, jeg tror kanskje du kan ta dette redningsoppdraget. Tror du du greier det?» «Ja, jeg vet hva en skal gjøre», ropte Theodor nesten før trafikksjefen hadde snakket ferdig. «Da vil jeg at du drar rett ut dit», sa trafikksjefen. «Og ikke noe somling.» «Neida, jeg vet det», sa Theodor. «Og ta med deg ei ekstra sterk slepetrosse.» «Jeg vet det», sa Theodor. «Og kjør langsomt», fortsatte trafikksjefen. «Ta den tid du trenger.» «Jeg vet det», sa Theodor og var på vei bort fra Bryggealt. «Theodor», ropte trafikksjefen. «Jeg vet det», ropte Theodor. «Theodor, du er fremdeles for tøyt til brygga», sa trafikksjefen. De andre taubåtene lo. «Jeg visste vel det», sa Theodor litt for sagt. Theodor la i vei med et kjempestort smil om munnen. Han svingte litt fra side til side. Det pleier han alltid å gjøre når han var ekstra glad. «Jeg skal på redningsoppdrag!» Han var så lykkelig at han ropte det ut til hele verden. Theodor stirret ut mot havet. Det var dit ut han alltid hadde drømt om å få komme. Og nå virket det så nært. «Kanskje jeg bare skal dra ut og ta en liten titt», tenkte han. Og så svingte han ut mot åpen sjø. Theodor var så spent at han kunne merke hvordan motoren langt inni ham arbeidet. «Bumperti-bumperti-bump», sa det. Og det virket som om jo lenger ut han kom, jo høyere ble lyden. Skummet på bølgene lå liksom og ba ham om å bare kjøre rett på. «Hjelp! Hva var det?» ropte Theodor. En sterk vindbyge hadde revet skikkelig tak i ham. «Det brygger opp til storm!» gispet han. Og så forsto han at mens han hadde ligget og drømt, så hadde det satt inn en vinterstorm fra det kalde nord. Det var da han kom til å huske trafikksjefens ord. «Dra rett ut til Ståle!» Theodor dreide mot vika der Ståle befant seg. «Jeg håper jeg ikke kom for sent til å redde ham.» Da Theodor endelig nådde vika, herjet stormen rasende rundt ham. Bølgene slo vilt, og saltvannet stakk ham i ansiktet.
Ståle! Ståle! Ropte han. Hvor er du? Jeg er her, Theodor! Theodor gispet høyt. Ståle satt fast i ei sanddyne like ved noen skarpe klippekanter. Stormen rev og slet i den lille båten, og Ståle vogget faretruende fra side til side. Bølgene skylte allerede over dekket hans. Hvorfor tok det så lang tid før du kom, Theodor? Jeg trodde du ville kjøre rett ut til meg. Det er like før jeg drukner. Hadde jeg gjort som trafikksjefen sa, tenkte Theodor, så ville jeg ha kjørt rett ut hit, før stormen brøt løs. Men det var for sent å forandre på det. Nå måtte Theodor redde Ståle, storm eller ikke storm. Ikke vær redd, jeg skal redde deg, ropte Theodor dristig. Jeg vet hva en skal gjøre. Theodor manøvrerte så nær sanddyna som han våget. Og så festet han slepetrossa si til Ståle. Gjør deg klar, ropte Theodor, og så dro han kraftig i slepetrossa. Ingenting hendte. Det var så vidt Ståle rørte på seg. Skal si du sitter godt fast. Ja, jeg var her ute for å legge kabler, og så glemte jeg å se meg for som jeg har fått beskjed om, forklarte Ståle. Og med et så satt jeg dønn fast i denne sanddyna her. Knekte propellen, det gjorde jeg også. Men nå skal jeg få deg løs, ropte Theodor. Han stønnet og gryntet og trakk alt han orket. Det hørtes en skrapende lyd da Theodor fikk dratt Ståle et lite stykke bortover sanddyna. Theodor, det er like før slepetrossa de ryker. For et skrekkelig syn. Slepetrossa hans holdt på å ryke. Hvordan skulle dette gå? Du milde manet, ropte Ståle. Hva skal vi gjøre nå, Theodor? Jeg har det. Jeg bruker den ekstra sterke slepetrossa mi. Og hvor er den, om jeg tør spørre? Theodor husket plutselig at han ikke hadde noen ekstra sterk slepetrosse. Han hadde glemt å ta den med. Hvorfor hørte jeg ikke på trafikksjefen, sukket Theodor fortvilet. Han sa jeg måtte ta med en ekstra sterk slepetrosse. Theodor visste at uten slepetrosse ville han ikke kunne utføre jobben sin. Og stakkars Ståle ville være fortapt. Hvis jeg bare hadde hatt ei trosse. Ja, det er alltid bra med kabler og trosser. Men det er jo ikke så rart jeg liker kabler siden jeg er et kabelskip. Theodor, nå tror jeg at jeg synker. Kabler? Jeg kan bruke en av dine kabler til å trekke deg løs med. Fin idé, stønnet Ståle. Men tror du kan forte deg litt, Theodor? Gi ut litt av en kabel, ropte Theodor. Han visste at han måtte få manøvrert seg akkurat riktig for å få tak i kabelen. Og i denne fryktelige stormen ville han ikke få mer enn én sjanse. Et forsøk til å redde Ståle. Nå, ropte han, gi ut kabelen! Og Ståle ga ut kabel. Theodor dreide og dreide litt mer. Ankeret hans kom i posisjon. Det var nå eller aldri. Det gikk, Theodor! Du greide det! Theodor hadde fått tak i kabelen. Gjør deg klar, Ståle! Ropte Theodor. Jeg må få dratt deg ut nå! De hadde vinden og bølgene mot seg, men kabelen til Ståle var sterk, og Theodor manglet jo ikke mot. Og til sist rørte Ståle på seg. Bare litt, men så, hurra! Gled han av sanddyna og plasket ut i sikkerhet i vannet. Theodor trakk Ståle ut av vika og satte kursen mot havna. Jeg får kjøre så fort jeg kan før stormen blir enda verre, sa han til seg selv og ga full gass. Men det virket som om jo fortere Theodor prøvde å kjøre, jo vanskeligere ble det å slepe Ståle. Ståle vinglet bare fra side til side, nesten som en jojo. Hold opp og vingle så fælt! Jeg kommer nesten ikke forover! Propellen min er brukket, så jeg klarer ikke å ligge rett i vannet! Ropte Ståle. Jeg er ikke sterk nok, stønnet Theodor. Bare Emily hadde vært her. Langsomt,
sa han til seg selv. Sa ikke trafikksjefen at jeg skulle kjøre langsomt når jeg slepte Ståle? Kanskje jeg burde prøve det? Theodor satte ned farten. Sånn, ja! Ståle vinglet ikke fra side til side lenger. Mye bedre, ropte Ståle. Jeg holdt på å bli sjøsyk, og jeg er en båt. Det varte ikke lenge før Theodor så noe som gledet ham veldig. For like ved Bedford Bøye lå Emily og ventet på ham. Vi er hjemme, Theodor! Vi er hjemme! Emily kjørte spent bort til Theodor. Hun var så ivrig etter å snakke med ham. Hei, Theodor, ropte hun. Hei, Emily, ropte Theodor. Så hyggelig at du venter på meg. Fortell alt som hendte da, Theodor. Dette var noe Theodor likte å høre. Nå var det han som kom hjem fra oppdrag. Det var hans tur til å fortelle om alt det flotte han hadde gjort. Men så gjorde han ikke det. Emily, sa han. Jeg skulle ha hørt på alle advarslene jeg har fått. Dette oppdraget var veldig vanskelig, og jeg fikk ordentlig trøbbel. Det må ha vært veldig nifst å prøve å redde Ståle midt i en kraftig storm, sa Emily. Ja, det var det, sa Theodor. Og så glemte jeg en masse viktige ting. Det er alltid vanskelig å huske alt mulig første gang, sa Emily etter en liten stund. Sånn var det med meg også. Er det virkelig sant? Emily smilte. Ja, visst. Neste gang gjør du sikkert alt helt perfekt. Se deg ved brygga. Ja, ha det da, ropte Theodor. Det Emily hadde sagt gjorde at han følte seg mye bedre. Nå gjaldt det bare å få Ståle inn til reparasjon. Han var veldig sliten, men han smilte for seg selv. Neste gang, tenkte han. Lure på hvor jeg skal neste gang.